Det er ikke barn å si deg. Ja, nei, jeg var i barneskiren i Sapporo i fjor, så det er godt å være tilbake igjen på et skikkelig barneskiren. Hei, hei, ja! Jeg tror jeg gikk mitt første skiren da jeg var 3 år. Så jeg har liksom konkurrert siden den tid, så jeg startet tidlig med å konkurrere på ski og synes det var artig. Så artig å se at det er så mange unger her i dag som har tatt tur gjennom løypene her, så det er artig å se. Og du tror det blir lett som vi har hatt en kjempefaring. Hvorfor heier du på Bjørn Dæhlie? Jeg synes han fortjener å vinne. Det er lenge siden han har gått på ski. Så Petter Nordtun! Oi! Her i mål 2 ganger 1. Ai, ai, ai! Siste plass!